Olav, og så kom du til å begynne å skrive dikt. Antagelig nær at det er et ulykketilfelle. Jeg tror. Og så da? Ja, Gud vet. Det er et innviklet spørsmål, og det er antagelig like mange svar som det er dager i et år på det, men det begynner nok. Jeg har rime. Å lage rim, det har jeg veldig lett, for det gjorde jeg når jeg var liten, jævlig. Kunne lage hele regler og slik. Og så har vi et lagsblad i Odomslaget, som heter Rødlendingen forresten, og der var det noe i beit bestå opp, rett som det var. Og så var det en da som takk på meg om jeg ikke kunne skrive noe til det, og så begynte jeg da til skrive noen småstubber der. Og slik ble det vel at jeg begynte i grunnen til å skrive noe. Det var der i, da var jeg vel, ja, hva var jeg da? 16-17 år kanskje, eller noe til så vidt den var, kom jeg sluppe frem for presten, for da kunne jeg ikke være med i ungdomslaget. Så ble det nå på den måten. Og litt pussel ble det frem igjennom. Det første diktet som jeg fikk trykt, det fikk jeg trykt så sent, det fikk jeg trykt i Norge. Og det var i 1927. Det var et vårdikt forresten, jeg vet ikke om det finnes. Ja, det finnes vel iblant alt skapet ikke liggende skulle bevares, men så er det blivet nå noe av og til. Jeg hadde noe ry for å være god til å skrive, særlig skrive stiler og slikt noe. Og jeg trodde det var veldig moro å skrive i det hele. Og har det ikke vært det at jeg er kjefent, så har jeg vel kanskje kunnet lært meg til tingene også, men det ble det slutt med da, når han ikke fikk lov til å bruke kjeva. Og han måtte lære seg til å bruke høyre hånd i. Så det er noe som jeg plaget, jeg var langt i vi tredje år, når jeg virkelig la som Leonardo da Vinci, at han var kjefent, og det hjelpte voldsomt på selvtilliten. Leste du mye som guttunge? Og kolossalt. Alt det kom i vi. Men du vet, det var ikke så mye, men vi har litt i boksamling nå, den tror jeg jeg pløgde gjennom vårt evige bil, det grande som var der. Og så, hei med deg, det vet du hva, men så var det noe blad da. Det kom noe vikeblad hjemme og alles familiejournal og noe slike. Som ble somme mange samlet på, og da ble det liksom helt noe ferdig. Bøker av det, og du vet alt som var prentet. Du skjønner, jeg lærte meg til å lese Kjavik, så jeg kan den dag i dag ikke stave. Kan jeg ikke aldri kunne. For jeg lærte å lese, det gjorde jeg med å se på de tegneseriene, og jeg sto der liksom og finne ut. Og på den måten så lærte jeg meg å lese, så jeg kunne renlese når jeg kom i skolen. Det ble sett på som en videoen, og det var det vel kanskje. Jeg tror nok jeg var nok så eismal om det. Og det jeg lærte da, ja, jeg fikk lære bokstavene da, vet du det. Så jeg liksom visste at de betydde de forskjellige bokstavene. Det jeg lærte mor om, jeg tror jeg, men det var alt sammen da. For jeg fikk noe i ABC en gang. Det var vel en år, ja, det var vel en 4-5 år nå. Jeg har funnet på det og kjøpte i ABC for meg da. Som jeg synes, og det var denne vardagen jeg anvendte noen billeder til, minns jeg. Jeg har lenge liggen, så den, men nå er det noe lenge jeg har bort nå. Så jeg har nå lært bokstaven, men leser hun ikke. Men det lærte meg alt som er det at jeg så på de tegningene, og liksom fant ut at dette, og de tegningene fortalte også. Og så så jeg på det som var trygt i meg der da. Og etter hvert så kom den sansen så jeg kunne lese ord i. Jeg lærte meg som sagt alle til stavar. Bygge ihop ord med bokstav for bokstav. Og når de kom liksom hele. Har du treffet mye diktere i de tid som har vært her til deg på Flattastøvel? Og så mange som har vært her, men jeg har treffet en del. Jeg kan se hvem er det jeg kjenner av diktere da. Uten jeg har noen kjenner. Kjenner nå deg, og så kjente jeg Langevald Skrede veldig godt. Han lærte jeg forresten veldig mye, ja. Han var jeg mye sammen med den tiden var i Rauland.
så kände jag Johan Falkberge. Han har ju brevbytt mig i flera år. Sände du dikt till Johan? Att du sände... Nej, det tror jag aldrig vågar mig till mig. Men jag har brevbytt men den var under krigen. Ja då. Och den brev är du liggandes? En del av det är vi nog. När det gäller folkevisu och stev och slikt något, det sång var mord i det? Jo, sång väldigt mycket. Sång och tulla. Bärna hår, henne har du sett bara hår, för hon lär slottar far. Och det påverkar väl dig att du har lärde det? Ja då. Men jag, det var det jag sa du där. Jag kom nog rart in med skolan, så du, för det var det som upplöst och vet inte det när hon fick utungan när hon kom i skolan. Han måtte inte sönja. Det var jäntungan kunde sönja, men inte utungan. Nej, så jag hade käften sin. Det var helt strängligt förbudt, och visst du inte helt ägde till det, så kom du det sikkert att vara ordentlig juling. Fick guttungen juling, visst de sång rätt och slett? Ja, fina guttungen, ja. Och ja, det var så, det är helt nytt med mobbing. Det förekommer i den gamla skolan nu, det. Och den var tämre sträng, den. Men... Visst de sa någonting hemma, eller till läraren, så vankade jag gå och juling. Ja, vad märkligt det att så alltså, det var inte med på samsången heller guttungen. Inte tal om. Nej, nej. Och det var grund till det då? Det tror jag var det att de större guttungarna, de kunde inte sjunga kör vid det hela. Och har antagligen inte hört något så. Så de funkar inte ha någon av dig mindre att vara med på det heller. Det var missunnelse då? Ja, närmaste kanske. Ja, men menar du det att det har påverkat dig som diktar, det med steve och folkevisor nu? Det har det självklart. Det påverkar och rent formellt, vet du, det påverkar för det och sönja steve och folkevisor och slikt, det hörde, vet du, det hemma. Så där fick jag den form i grunden in med morsmjölk, kan jag säga. Och så byggde visun då? Ja då. Som en mer händelse från senare år. Ja. Det är ju. Det var en del av dig, vet du. Ja då.